nærmest oss 1,84. Vi er klare. Tre mann direkte videre. Ja, korrekt start her altså. Og igjen Karen Trinidad veldig kjapt ute. Wayne Davies og Ryan Wilson kommer. Men det er Trinidad i tet, så det er Trinidad som ikke vinner, men blir nummer to. Seier til Ryan Wilson på 13.39 står det. Og William Sharman i bane 9. Han